Vi får prøve å få henne ned på jorda igjen, vi da. Ja. Men jeg tviler på at det går. Hei! Hei! Hvordan går det? Gud, jeg så oppspilt, altså. Ja, det har vi skjønt. Har du hørt det? Har du hørt det? Hva da? Geitosten skal lanseres på onsdag! Ja, det blir vel en offentlig flaggdag det også? Så er geitosten og Mette Marit hver sin? Vet dere hva den skal hete? Ja, geitost er et nærliggende tips da. Nei. Festmys. Hva for noe? Festmys! Ja, jeg hører at du sier det, men hva betyr det? Festmysost vel? Jeg trodde det var geitost, ja. Ja, det er det. Det er den lyse typen. Og den skal presenteres på onsdag med mitt bilde på pakka. Å, Jørgen! Og det bildet du malte av Sara på fjellet? Ja. Hvor hun blåser i lur? Ja, jeg har med originalen hjem. Gouda. Nei, det er ikke Gouda. Det er geitost. Er det ikke fantastisk? Et lite stykke Norge. Ja, og et stort stykke Sara. Jo, det er fint. Det er meget fint. Syns du det, Jørgen? Ja. Nå kan Tidemann og Gude være glad i å dabbe. Ja, da ses vi igjen om en uke, fru Støbru, og så tar vi stingene. Det er greit. Takk skal du ha. Det må det. Jo, ha det bra. Takk for i dag. Takk for i dag. Hva er det for noe? Vi har fått et brev. Du trenger å skrike sånn for det. Det er invitasjon til lanseringen av osten. Ja vel. Den skal holdes på byens største og flotteste supermarked. Den offisielle talen vil holdes av direktøren i Meieriforeningen. Kongen kunne ikke komme han, altså. Og tema for dagen er geitosten inn i fremtiden. Ja, det vil jeg tro. Og den skal lanseres under mottoet Festmys, en ost for deg, en ost for meg. Jo, den var god, den. Og så er det bildet av meg på pakken. Ja, så har du i hvert fall en ost for deg. Det kommer til å bli berømt, jeg, Jørgen. Hvorfor det? Det er bildet av meg utenpå geitosten. Ja. Ja, og den osten kommer til å lages i millioner av stykker. Ja. Jeg kommer til å befinne meg hvert eneste kjøleskap her rundt i hele landet. Ja, det passer deg. Bilde i avisen. Nei. Jo, og det skal jo annonseres i avisen, ikke sant? Og på TV. Å, gud, så berømt jeg kommer til å bli. Så svisker du. Nå tar du bare tre av de små pillene der hver dag, så blir alt så mye lysere. Og så må du huske at du må akseptere nå at din mor har gått bort. Det er helt naturlig. En sorgperiode er helt greit, men det må ta slutt. Og 32 år, det forklarer seg. Ta det, Agnes. Vet du hva? Nei. På onsdag kommer geitosten. Hit? I butikken. Jeg trodde det kom en pasient hit som ble kalt geitosten, ja. Det er vel ingen som blir kalt det? Ja, det kan vel hende. Folk blir jo kalt myggen og svenno og alt mulig rart nå for tiden. Nei. Jo, men jeg skal si at jeg har ikke spist geitost siden jeg var 8 år. Du liker ikke det? Altså, da ble jeg sendt på landet i sommerferien, og da var jeg inne i et geitefjøs. Ja vel? Og da var det gjort. Så jeg synes det lukter geitepiss bare jeg ser en sånn ost. Men dette er en helt ny type. Ja, det hjelper ikke. Og så er det bildet av meg på pakken. Det hjelper i hvert fall ikke. Men hvorfor er det bildet av deg på den? Er den helsefarlig? Eva fikk jobben med å male bildet som skal pryde den nye geitosten. Og så malte hun Sara. Det var et underlig valg. På fjellet mens hun blåste i lur. Gjorde Eva? Nei, Sara. Det var gjorde Eva da. Du malte? Du får hilse og ønske god bedring. Osten skal lanseres på onsdag. Aha. Med brask og bram. Ja, du må jo komme, du og Frode. Nei, dere får klare dere med brask og bram. Du lukter ikke av geitost, vet du. Nei, men altså, jeg kommer til å bli berømt. Aha. Du må jo være denne berømmelsen strømmer på. Berømmelsen? Ja. Jeg kommer til å bli et av Norges mest kjente ansikter. Du gjør det, altså. Det gjør du. Ja.
Ja, men da drar jeg. Men hvor drar du da? Til Sverige. Kom da, Eva! Kommer så fort jeg kan! Hei, pappa! Og dere skal på Ostershop? Ja, skal ikke du? Nei, jeg skal heldigvis på skolen. På en dag som denne? Ja, særlig på en dag som denne. Ha det, og lykke til! Takk. Da kommer du snart! Ja da, ja da! Nå kommer jeg! Helvete, er du ser ut da? Jeg ser pyntet ut. Litt mye, kanskje? Kan ikke bli for mye på en dag som denne. Jo, du kan det. Nei, ikke tull deg, Jørgen. Det er jo jeg som er kunstneren bak osten, for å si det sånn. Og da må jeg jo synes. Ja, men ikke så mye. Det der hadde jo fått Dolly Parton til å rødme av skam. Så får jeg skifte da. Ja, jeg synes det, kanskje. Fort deg, Sonja! Ja da, ikke mas! Det er i dag, dette her! Ja da, jeg kommer snart nå! Jeg venter på deg til du kommer. Ja, nå kommer jeg, Jørgen! Sånn! Skal du gå sånn? Ja! Ikke er jeg for pyntet, og så kan alle si at jeg er maleren. Fleiper du? Nei! Ok. Hei, hva skal du da? Skifte. Hvis du skal gå sånn, da må jeg skifte. Hvorfor det? Til hva da? Til legefrakk og hvite tresko. Hvorfor det? Så folk skjønner at den gale pasienten er under oppsyn av fagfolk. Dette er svære greier, altså. Ja, det får han si. Det har vel aldri vært så mye oppstandelse for så lite. Hva mener du med det? Så det bildet mitt er bare bagatell, altså. Det er ikke bildet. Jeg tenkte på osten, jeg. Hva sa du henne? Jeg vet ikke, jeg forsvant med en i meieriledelsen. Men trodde da, kommer han ikke? Ja, han sa han skulle komme, men han tåler ikke lukten av geitost. Det lukter ikke noe av den. Ja, men han innbiller seg det. Å, der kommer. Så du kommer allikevel? Nei. Ja da. Her har jeg nesa. Tampax. Fyrte til mentol. Jøss. Jeg tåler ikke den der geitepislukta, jeg. Hjelper det dere? Ja. Det blir fryktelig kaldt oppi her, da. Mine damer og herrer, det er en sann fornøyelse å få ønske alle hjertelig velkommen hit på denne historiske dag. Hvem er han, dere? Er han medlem av kongefamilien? Vi går i dag inn i det som kan best betegnes som geitostens århundre. Og i den anledning lanserer vi i dag vårt nye produkt, som vi er stolte over å kunne få presentere for verden i dag, Fast Mys. Og la oss få hilse på selve symbolet for dette enestående produktet. En ny type geitost som vil erobre hele verden. Mine damer og herrer, ta vel imot hele Norges gjen dine Storslotten. Gjen dine, vår nye geitost covergirl, vil snart være et fjes alle her i landet forbinder med noe godt. Ikke jeg. Hermed erklærer vi denne dagen for Ostens dag. Og la meg til slutt få nevne at bildet som pryder osten er malt av... Hør nå, Jørgen. Fru doktor Jørgen Holm. Gå vekk! Tenk å kalle meg fru doktor Jørgen Holm. Det er det mest nedverdigende jeg har opplevd. Og jeg skal kvele han der i meieritufsen. Eva da! Gå vekk! Det er din skyld. Jeg sa jo ikke noe, jeg. Nei, men hvis ikke hadde vært gift med deg, så hadde jeg ikke vært fru doktor
Jørgen Eva Holm. Nå hadde jeg bare vært Eva Holm da. Hadde du ikke, du hadde vært Eva Strøm. Hvorfor det? Det er pikenavnet ditt vel? Ja, det er sant, det hadde jeg glemt. Det var ikke noe fin pikenavn heller. Nei. Eva Holm, det er fint. Det er mye mer kunstnerisk da. Ja. Men nå heter jeg ikke det heller. Åh, hva slags århundre er han? Lever han der i kefirdirektøren da? De er veldig konservative, disse landbruksfolka. Det er lafta tømmerhus, og det er odelslov. Øks bruker dem, og det er helt nedstøva. Ja, hvorfor sa ikke du noe da? Til hvem da? Til han der i yoghurten. Du skulle sagt, kunstnerens navn er Eva Holm. Jo, jeg kunne jo kanskje... Hva slags mannfolk er du egentlig? Ikke si det. Pyse er det du er. Akkurat som alle andre mannfolk. Hei. Hei, Victoria. Gråter du? Ja. Hvorfor det? Og geitosten sov om? Vet du hva, Victoria? Nei. Jeg ble presentert som den som hadde malt det bildet på geitosten i dag. Åh, så du gråter av skam da, altså. Åh, jeg er så glad du tok meg med uten tur, altså, Sara. Ja, kan jo ikke ligge og hjemme og grine. Nei, det er sant, ja. Og det er ingenting som hjelper bedre på humøret enn en handletur på shoppingcenter. Nei, det er sant. Hvis vi ikke er blakk, da. Og det er vi ikke. Nei. Men når vi går hjem, så er vi blakke. Hvor synes du vi skal begynne, da? Kubus eller Augusten? Å nei, så nedbrutt som jeg er i dag, så tror jeg gullsmeden er tingen, jeg. Åh! Ja, skal få. Du, vet du hva? Hun som står der borte, det er hun som har malt bildet. Og så til. Forreder! Altså, det er det verste jeg har opplevd. De flokket seg rundt Sara som om hun var en popstjerne. Ikke bry deg om det, du. Ikke bry meg om det. Det er meg som har skapt den osten. Gå vekk. Det er mitt fantastiske bilde som har gjort den til en suksess. Og så er det ingen som bryr seg om meg. Folk er sånn. De bryr seg bare om det de ser. Ja, det er tydelig det. Ja, det er sånn med popmusikk også. Folk bryr seg bare om de som synger i blaffen i hvem komponisten er. Åh, noe så irriterende. Her har jeg malt en kjempehit. Og så er det bare Sara folk bryr seg om. Men det er henne de ser. Sara er dum. Neida. Jo. Hun stjeler all den oppmerksomheten jeg skulle hatt. Det var meg folk skulle beundret. Det var jeg som skulle skrevet autografer, ikke dumme Sara. Hei, hei. Hei, hei. Hei, pappa. Og du har hatt det koselig på shoppingcenteret? Hva er det nå, da? Sara ble omringt av autografjegere. Hvorfor det? Fordi hun er utenpå geitosten, vel? Nei. Det er ikke noe, Lia. Så er mamma sur på Sara fordi hun føler at Sara tar fra henne alle oppmerksomheten. Det er jeg som har malt det bildet. Sara er dum. Nei, ikke det. Det var du som foreslo å male Sara. Jeg er dum. Jeg skulle malt meg selv. Nei, du, det synes jeg ikke, altså. Jo, for da var det meg folk hadde bedt om autografer. Du skulle tenke litt på meg også. På deg? Ja, for hvis du hadde vært utenpå den fordømte osten hadde jeg blitt mobboffer. Og jeg måtte ha lagt ned hele legesenteret. Hvorfor det? Det er jo ingen som går til en lege hvor kjæringen har avbildet på en geitost, vel? Nei, det er sant. Da blir det liksom ikke helt seriøst. Nei, det er helt sikkert. Ja, men Sara jobber jo på legesenteret. Ja, men der er hun i uniform. Hun er på jobb. Det er ingen som gjenkjenner henne der. Jeg får ikke håpe det. Ja, for da blir det ikke mange pasienter igjen. Da må det legges ned. Og så må vi selge huset. Og så raser hele verden sammen. Men gjør ikke det, Eva. Tenk deg det, Jørgen. Å bli brakt i ulykka en geitost. I all verden, her var det folksomt.
Hva er dette for noe, Sara? Har svartedauen brutt ut igjen? Ja, vi er blitt litt overboket her, Sara. Nei da. Hva er så feil med denne bøllingen der, da? Ingenting. De skal bare ha autografen min. Hva for noe autografen? Nei, nei, nei. Alle som ikke er pasienter må øyeblikkelig forlate legesenteret. Ut! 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 Vi liker ikke friske folk her. Ut! Er du også pasient? Ja. Han er til meg, det er Pettersen. Ikke Pettersen, det er Napoleon. Ja, det er det jeg sier, han er til meg. Ja, ja, Napoleon, da kan du bare gå inn og vente der inne, så kommer Josefine med stikkpillene dine. Hva er du driver med? Du bare tar meg av fansen min. Fansen? Du har vel ikke noe fans, du? Jo, du så jo det. Hva svart er dette her for noe? Det er meg. Det er det fordømte ostebildet. Ja. Åh, nå begynner den ferdig stanken igjen. Jeg har fått trykket opp noen bilder, sånn at jeg har å gi til fansen. Og hvordan vet fansen at du er her? Jeg har satt inn annonser i avisen, vel? Jeg tror du er gæren, ja! Altså, dette ser jeg meget alvorlig på. Det er misbruk av din stilling. Åh? Det er misbruk av legesenterets lokaler. Åh? Det er oppsigelsesgrunn. Oppsigelsesgrunn? Ja. Åh, du er bare misunnelig, du. Misunnelig? Ja, for at det er jeg som må skrive autografer, ikke du. Du er sikkert helt syk for at ikke det er du som er på det ostebildet. Frode, kom inn hit litt. Hvordan går det med Napoleon? Ja. Har du de der greiene i nesa igjen? Ja, du ser, den der Napoleon har begynt på matpakka, siden jeg knekker brød med geitost. Festmys! Hold tåta på deg. Når du er ferdig med Napoleon, så begynner du på Sara. Begynner jeg på Sara? Ja, hun lider av stormannsgalskap. Hun også? Ja. Tror du du er Madonna, du da? Hun tror hun er berømt. Hun er fullstendig mistet bakkekontakten. Åja, men det er det typiske hverdamesyndromet. Sier du det? Ja, det er umulig å gjøre noe mer smittsomt der også. Ja, da ser jeg ingen annen mulighet enn å gi henne spark. Ja, det var da veldig dramatisk. Ja, det er tragisk. Ja, det er det. Men jeg kunne jo ta en liten undersøkelse, jeg, og komme opp med en diagnose og... Ja, det er ditt fagområde. Så nå er, ja, for å si det sånn, hennes stilling er i dine hender. Ja, ja, Sara. Skal vi se hva vi kan gjøre da, Sara? Nå som din skjebne hviler i mine små, men... faste hender. Ja. Å, fy, trakker. Få ut! Du hørte hva legen sa ut! Ja. Det er Bøy. Bøy? Frode. Ja, hva er det? Kan jeg komme inn et øyeblikk? Ja, kom inn da. Ja, kom inn da! Kort. Den var rød, gitt. Ja. Altså, jeg er iskald i hele hodet. Jeg kan ikke bare ta den ut, da. Det er det, skjønner du, at den har frosset fast i bihulen. Ja, Hans, kan du se en her på TV2 om en uke. Nesten 100 000 nordmenn har mistet jobben. Sett de arbeidsledige til å bygge skoler, sykehus og veier, krever Kristin Halvorsen og Siv Jensen. I tabloid nå straks møter de Jens Stoltenberg og Victor Nordmann til debatt. Det er jeg som har malt det bildet. Sara er dum! Er det dame, tror du? Nei, ja.